som skjer betalt for den goodwill? Det er selgerne. Altså det er klart at de selgerne, hvis vi skal se. De på datteren? Ja, den som har solgt den 60% i datteren. Nei, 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 gjør ikke det. Nei, nei, det, jeg skal ta litt om det. Skal vi se. Altså hvis du ser her nå på den det var også, skal jeg si litt om det for det andre som lurte litt på det her. For dere har hatt litt om goodwill i skatt og sånn. Kanskje? Ja. Altså, de eierne, de som selger aksjene her, de får jo 6,5 millioner for 60% av selskapet. De selger 60% av selskapet til de nye eierne. De får 6,5 millioner, og grunnen til at de får det, selv om egentlig verdien, hvis du tar bare bokført en kapital da, så er jo egentlig bare 4,2 her. Så hvis det ikke var merverdia, hvis det ikke var goodwill, så ville de bare si at ok, vi kjøper for 4,3, for at en del av dere har er verdt det de står for, og det er ikke noen verdier utover det. Men så får de faktisk 6,5, og de er jo kjempehappy. Men regnskapet til datter går akkurat som før. Dette her ser du ikke et kjøp av aksjer i datter, det ser du ikke i datterselskapet i hele tatt. Regnskapet går akkurat som før, det ligger ingen plass. Det ligger i de 6,5 millionene, ligger jo som aksjer i det i mor, i den balansen til mor. Der står det 6,5 millioner. Sånn, hvis du ser her da, aksjer i det, der ligger jo dem, sant? Der ligger de. Og poenget, vi diskuterte litt der nå, altså poenget er at skattesubjektet her, det er jo regnskapet til, altså selskapsregnskapet til mor og selskapsregnskapet til datter. Og i det selskapsregnskapet til mor, så står det aksjer i det. Ikke noe mer. Det er en som står der. Det står ikke noe mer enn det, og så må du på en måte verdsette de aksjene da, sånn skattemessig, det er ikke så mye å si. Men slik at dette her dere snakker jo ellers om for eksempel skattemessig så kan du avskrive erverva goodwill det hvis du har betalt for en goodwill her har du betalt for aksjer men i konsernregnskapet så må du redefinere den kjøpesummen for aksjene i selskap, i merverdi og i goodwill når du skal lage konsernregnskapet men her har ikke du kjøpt en goodwill altså mor har ikke kjøpt en goodwill her de har egentlig kjøpt aksjer, men når du skal lage konsernregnskapet, så må du redefinere det aksjekjøpet til å være hva ligger i selve eiendelen, hva ligger i merverdier, og nettoen resten i goodwill, når du skal lage konsernregnskap. Og det er noe paragraf 519, eller hva det stod, der stod det at du skal definere ved et aksjeoppkjøp, så skal du definere, skal du ved utarbeidelse av konsernregnskap, dele på dette her. Skattemessig, så er dette kjøp av aksjer, og det står som aksjer i datter. Og så nok som tror at det vises i Brønnøysund, men det gjør det heller ikke. Men det vises i aksjonærregistret. Har dere hørt om det? Slik at hvis dette her er skjedd i år, i januar nå, så skal alle aksjeselskap i Norge sende inn til aksjonærregistret alle kjøp og salg som er gjort av aksjer i selskapet. Har dere hørt om en aksjeeierbok som står i aksjelova, som også selskapet skal. Der skal alle kjøp og salg av aksjer i selskapet skal framgå i en aksjeeierbok. Så det ligger som en aksjonærregister i datter? Ja, datter må rapportere til aksjonærregisteret hvem som har kjøpt aksjer i sitt selskap i løpet av året. Men det viser ikke i regnskapet til datter i hele tatt. Når du snakker om avskrivning, saldoavskrivning av goodwill, så er det ervervet goodwill. Hvis Ine for eksempel sier at ringer en revisor, sant? Så, du, nå er jeg lei av undervisning, nå skal jeg starte mitt eget selskap, kan ikke for kjøpe, så vet jeg at han skal pensjonere seg, så sier, ringer inn, så kan ikke for kjøpe porteføljen din, revisjonsporteføljen. Jo, han har omsetning på 2 millioner, jeg betaler 2 millioner for den porteføljen. Da betaler jeg 2 millioner, og så står det goodwill, og så må jeg avskrive den over 5 eller 10 år. Men da er jeg ikke betalt for porteføljen, og det er da goodwill. Men så sier dere, men kan du ikke heller kjøpe selskapet hans? Jo, det kan jeg selvsagt gjøre. Og da skjer det ingenting, annet enn at de kjøper aksjer og eier aksjer i det selskapet i stedet. Og så kan jeg selvsagt fusjonere inn i og sånn. Men også, ja, det er mer komplisert sak. Men slik at dette her, i morselskapet i regnskap, så står det aksjer i datter.
Og det morselskapets regnskap som gjenstand for beskattning. Og det datterselskapets regnskap som gjenstand for beskattning. Konsernregnskapet, det kun I forhold til å Brønnøysund. Skal utarbeides. En digresjon, altså for øvrig. Her det få element. Og hvis, jeg har sagt det før, men hvis dere blir bedt om å sette opp resultatbalanse, så vil det være ganske få moment I oppgaven. Den innledningsoppgaven nummer 4, den akkurat motsatt. For det en haug med moment, masse vanskelige moment, men dere blir kun bedt om å beregne minoritetens andel av resultatet. Det står også oppgitt konsernresultatet står også oppgitt da. Det helt korrekt som ble sagt, det egentlig unødvendig. Burde egentlig ikke ha stått der, men det stod I din oppgave. Det vil si at den 33-24 som dere egentlig da skal komme fram til, oppgitt allerede. Så skal dere beregne, men så blir dere stilt spørsmål om I oppgaven og oppgi minoritetens andel. Det dere må gjøre en sånn resultatoppstilling, og så skal dere lese ut den her. Det det som oppgaven går ut på. Enten den der eller den der, du husker ikke akkurat nå, avhengig av spørsmålstillingen. Eller begge to. Men hele poenget med den oppgaven, det at det mange moment, og dere skal sette opp RF ferdig. Mens det vi gjør nå, det færre moment, og så her blir man også bedt å sette opp resultatbalanse. Og da det som sagt forskjellige måter å gjøre det på. Og du ser nå, altså, det du ser ved en sånn direkte oppsett også, at det relativt få korreksjoner vi skal gjøre. I resultatregnskapet så det bare tre korreksjoner. Avskrivning, reversering av utbytte, og skatt av en avskrivning. Altså ikke goodwill-avskrivninger, for den uten skatt. Men en annen, ser du at det få element? Det samme gjelder egentlig når vi setter opp balansen. Start med det enkle. Første som står her, det har vi gjentatt før. Sant? Aksjer I det skal være lik 0. 4. Aksjer I det skal være lik 0. Ferdig med det. Også fordring, altså mellomregning også, skal være 0 da, for jeg har tatt med det også. For den jo eliminert bort. Punkt 5, hva det for noe? Balanseposten, aksjer I det skal være 0. Så går vi bare videre. Regel nummer 2. Aksjekapitalen I konsernbalansen skal være lik aksjekapitalen I mor. Innskudd til en kapital, ja da jeg tar ikke med det I helt tatt, jeg bare sier at den lik AK I mor. Ja, ja. Så begynner scenen å blinke her, sant? Jeg har I hvert fall fått det litt da, ikke helt blankt. Men hadde vært kjekt å komme videre. Ok, så går man videre, går man til 6. Beregnes med utgangspunkt I balansen på overtakelsestidspunktet, korrigert for tall fra årets resultat I RF. Det her gjelder da punkt 5, det annen kapital her borte. Nei, 6 det. Punkt 6 var det. Ja, punkt 6. Minoritet og majoritet. Husk at vi hadde... Dere ser det på en måte koblinga her, altså mellom bruker resultatfordelingen og bruker åpningsbalansen. Skal vi ta minoriteten først? Og så har du årets resultat, andel. Nei, jeg tar litt lenger bort her. IB. Andel årets resultat. Jeg skal bare ta det brutto nå først, men kanskje litt enklere etter hvert. Minus utbytte. Lik UB. Utgående balanse. Det har vi tatt før, egentlig. Hvor mye var minoritet per MVA-analysen? Mye var minoritetens verdi beregnet I henhold til MVA-analysen? 34,40. Det korrekt, 34,40. Hva var deres andel av resultat I henhold til RF?
Da kan vi gjøre det så enkelt så at vi bare slår sammen de to her. Til enten så kan vi skrive 726, jeg kan godt gjøre det. 726,4 minus 160. Ja, det blir jo voldsomt da. Det blir jo litt sånn. 726,4 minus 160. Og da får vi en UB på 406,4 eller noe sånt, tror jeg. Vi gjør det samme for egenkapitalen, eller majoriteten. I majoriteten så hadde vi per IB det som sto per oppkjøpstidspunktet. Og i balansen der så sto det... så sto det om vi tilbake til oppgaven nesten. Skal vi se... På oppkjøpstidspunktet så sto det en annen egenkapital i mor på 9894. Sånn, det er den du har der, 9894, for på det tidspunktet den opptjente egenkapitalen i datter, den er jo på en måte, den har vi kjøpt, så konsern kjøpers opptjente egenkapital på det tidspunktet var null i datter, men vi har den som er i mor på 9894. Så går vi tilbake til altså den som står der, 9894. Så går vi tilbake på den her igjen, og da får vi 2597,4 minus 500. Og da får vi et beløp på 11991,6, stemmer det? Tilbake igjen til her da. Da ser vi at vi her nå har kunnet forklart den og den. Den og den. Altså sum annen kapital og sum minoritetsinteresser. Den der borte. 11991,6 og 4006,4. Litt sånn avrunding her da. Det var sekseren, og du ser jo at det er relativt få ellers med korreksjoner i balansen her. Altså egentlig, det spiller ingen rolle hva slags rekkefølge, men skal vi prøve å ta noen resonemang her? Ta noe enkle, så resten faller av seg selv. Hva blir skyldig utbytte for konsernet? Det har jeg vist dere før. Hva blir skyldig utbytte som går ut av konsernet? Ja, pluss 500. Sånn? Vi tok den der, skal vi se. Ja, nå kan vi ta den her, tenker jeg. Vi tegner opp utbytte, det er forferdelig greit å ha så her altså. M, D, 400, 500. Av det utbytte i D på 400, så gikk 240 internt. 160 gikk ut av konsernet. Konsernveggene. Utbytte i mor går i sin helhet ut av konsernet. For det er jo eierne. Det går i sin helhet ut av konsernet. Men hvis du tenker at du har et underkonsern nå, hvis det her også er mor da, og så har du et konsern over der igjen, så kan det bli internt da, men gi blaffen i det nå. 660, ok med? Skal vi ta et par andre resonemang? Hva blir UB Goodwill? Hva blir utgående balanse av Goodwill? Altså ikke glemme. Hva blir utgående balanse av Goodwill? Hva ble Gudvin beregnet til? Først de spurte om etter lunsj. Jeg spurte dere om, hva fikk dere Gudvin til å bli? 13,40. Nemlig.
anskaffelse, altså 1340 minus avskrivning. 1340 minus 268, 1072. Hva blir, da har vi bare en igjen som har korreksjoner. Det er faktisk, dere ser hvor få element det er i korreksjonskolonnen her. Det er NT, som vi må korrigere for. Det er, hva blir når det gjelder varig driftsmiddel, hva må vi korrigere for der? Holder det der bare å ta bokførte verdier i de to selskapsregnskapene, plusse på dem, driftsmiddel i mor og pluss driftsmiddel i datter, sett fra konsernens side, må vi korrigere for noe? Merverdi på 2000 minus avskrivning merverdi på 200. Er dere enig? Netto må vi plusse på 1800 når vi ser på konsernregnskapet. For at vi har jo gitt konsernet som sådant, har jo gitt 2 millioner mer enn det som ligger i regnskapet i form av merverdi når vi betalte 6,5 millioner. Så lå det en merverdi på 2 millioner beregnet i det, men vi har avskrevet 200 av dem. Derfor ser dere at vi tar sumbalansen, plusser på 2 millioner, trekker fra 200 000 og får 34 000. Resten av balansepostene er bare sumbalansen. Det er sumbalansen. Resten er sumbalansen uten korreksjoner. Ser dere at det er relativt få poster hvor vi trenger å korrigere her? Den og den, den og den. Hvor er kilden for å vite hvilke vi skal korrigere for? Medverdianalysen. Resultatfordelingen. MVA pluss RF. Skjønner dere hva jeg legger begrepet direkte oppsett? Hva SD står for? Sumbalansen. Tenker. Det er ikke alltid jeg husker å forklare alle for kort, så litt må vi ha gjort på forelesning og sånt. Men poenget er at hvis man skjønner begrepet merverdianalysen, og hvis man på en måte skjønner dette med resultatfordelingen, så er det relativt enkelt å sette opp, i hvert fall direkte oppsett som vi kaller det, og sette opp resultat og balanse og resonere seg frem til. For dere ser at det er relativt få element, og de elementene vi korrigerer for, de framgår av resultatfordeling og merverdianalysen. Det som er viktig er, altså, det er viktig på en måte å skjønne, altså, poenget er, her, for å bruke dette her som eksempel da. Det er at her har vi gitt et selskap, vi har gitt seksen, altså utgangspunktet for konsernregnskapet, det er at du tar summen av regnskapet i konsernet, summen av mor pluss datter, er lik sumbalansen, sumregnskapet. Og hvis det ikke var interne transaksjoner, og hvis det ikke var merverdi, og hvis det ikke var goodwill, så kunne vi bare sende den summen, summert det, og smukt til Brønnøysund, ferdig med det. Vi kunne bare summert dem to, ferdig. Men så har vi altså, men så er poenget det at vi har en, slik at hvis vi opprinnelig her hadde gitt for dette selskapet her hadde gitt 42,94,96, så ville minoriteten vært 28,64, og det ville vært sole enkelt å sette opp. Det eneste er at du måtte splitte en egenkapital i en minoritet og en majoritetsandel, og du skiller ut minoriteten. Men så er det sånn at vi har gitt en merverdi, og som da splitter seg i identifiserbare merverdier, og resten er goodwill, og så må vi korrigere disse selskapsregnskapene for disse merverdiene, når vi skal lage konsernregnskapet. Og poenget er at vi i konsernregnskapet så ser vi ikke investeringer på 6,5 millioner som aksjer i datterselskap, som de som oppført som i regnskapet til mor. Sant? Men vi erstatter det med på en måte å plusse på hele regnskapet til mor, ned til datter, 100%, og så trekker vi ut minoriteten.
Så vi erstatter den investeringen med å si hva tjener vi på den investeringen? I stedet for aksjer i det. Ut fra, hvis du vurderer denne aksjeposten her som aksjer, hva det eneste inntektskilden du får på aksjer? Hva det eneste du ser av denne aksjene, hvis du ser det bare som aksjer? Utbytte. Bare det eneste du ser, utbytte. Eventuelt etter en stund at du selger aksjene, og så får du en gevinst på salget. Etter noen år. Men ellers så ser du bare utbytte. Men her ser vi annerledes på det. Vi ser på som om vi har kjøpt dette selskapet, 60% av det, for 6,5 millioner. Og så vil vi ha inn det resultatet. I regnskapet vårt vil vi ha inn også hvor godt vi har kjempet med investeringen. Hvordan går det med den investeringen? Vi skal se på det på en annen måte. Og da tenker vi at vi tar først inn hele selskapet, 100%, som om vi eier alt sammen, men så trekker vi ut minoritetens andel av det her. Tenk deg at du har et morselskap i Molde. La oss si, nå vet ikke hvordan Gamox er organisert. Men tenk deg Gamox, hvis det var et holdingsselskap, eide ei bedrift, eller bare bruker Gamox som eksempel, eier ei bedrift i Finland, og så eier i Latvia. Produserer masse, selger masse, så har to selskaper her. Går kjempegodt. Gamox Molde har aksjer i finske selskapet for 6 millioner, og aksjer i danske selskapet for 4 millioner. 10 millioner. Altså, Holding Molde da, har to datterselskap. Holding Molde i seg selv, som regnskap, vil bare aksjer i datterselskap 10 millioner, aksjekapital 10 millioner. Og der skjer det lite, og plutselig etter et par år så får de kanskje et utbytte fra Latvia, så får de utbytte fra Finland, og så øker man egenkapitalen til å ha utbytte. Og dette her jo millionbedrifter. Finland omsatt for 100 millioner og Latvia for 400 millioner. Da må det være riktig når vi kontrollerer disse selskapene, som er riktig da for konsern å operere med omsetning på 500 millioner. Summen av millioner, altså i stedet for bare å være et filleselskap på 10 millioner aksjekapital og noe 100 000 i utbytte hvert år. Det viser jo ikke aktiviteten. Det vil se hva gir aktiviteten totalt sett oss. Det er på en måte kilden, det er motivet for å vise et konsernregnskap. Så finnes det også en mellomvariant, eksempel egenkapitalmetoden, den skal vi komme tilbake til. Vel, dette er en måte å gjøre det på. Sånn som man vil gjøre dette her i praksis, jeg bare tar det med da. Så er det den formen her, debit kreditform som vi kaller det. Og det... Altså det som skjer i praksis, det er at du har egne konsernregnskapspakker. Jeg tror sånn som finale også, altså finale tror jeg har en egen konsernregnskapsmodul. Jeg har ikke brukt den. Men mange av årsoppgjørspakkene kan du på en måte foreta egne elimineringer. Rent praktisk så gjøres det på den måten at du legger inn alle konsernregnskapene på den måten her. Debet og kredit, alle går i null bortover. Lager et sumregnskap. Og så posterer du elimineringsposteringene, sånn som det her. Posterer dem en etter en. Hadde eksamensformen vært en annen, så kunne dere ha gjort det på den måten her. Og kanskje fått det ferdig. Sånn. Dette her er jo en minikonsolidering. Det du ofte gjør, er at du summerer regnskapene, og så tar du og eliminerer litt forskjellig. Du bokfører oppkjøpstransasjonen, hvor du erstatter aksjene med merverdier. Sånn, du erstatter aksjene, trekker ut dem til null, og så erstatter du med goodwill og merverdi og egenkapital og alt sånt. Og så tilbakefører du disponeringen som vi allerede gjort av selskapet. Og så begynner du å gjøre denne korreksjonen. Og her ser du akkurat samme, at vi gjør det. Det fine her er på en måte at alt summerer seg. Du trenger kun å gjøre posteringer, du trenger ikke å resonere til sluttbalansen, for den framkommer da som et sluttresultat. Altså, vi fører opp investeringer, oppkjøpet, vi tilbakefører disponering, som allerede gjort, det var 900 totalt utbytte, det tilbakeføres, og så kommer vi da fram til tilbakeføre utbytteinntektsføringer, og så tar vi avskrivning på goodwill,
avskrivning på merverdi, og så disponerer vi nytt årsresultat på slik at det kommer ut korrekt da. Og så tar vi og skiller ut minoritetens andel. Forskjellige måter å gjøre dette på rent praktisk da. Men poenget at det her bare på stedet, så kommer resultatbalansene helt til slutt av seg selv. Forhåpentligvis så stemmer da tallene med det som er gjort der nede under direkte oppsett. Ja, det er det her, for å si det sånn. Dette er metode for å sette opp det her. Det kan hende at vi skal gå gjennom flere sånne eksempel på postering og sånt. Og det kan hende da at, men hvis det blir mange posteringer, så blir ting... så slipper dere da å sette på resultatbalanse. I lovte dere, altså skal vi da bare gå tilbake til forelesningsnotatet. Skal vi se. Der vi slapp det. Ja, vi hadde jo, her har vi en resultatfordeling som vi drev og jobbet med i forelesningsnotatet. Så lovte dere at jeg skulle ta ordne til dere hvordan det ville sitte ut da, i en sånn debit-kreditform, altså i en praktisk form. Og det tok jeg gjort i midtimen. Fikk du? Nei. Skal vi se. Ja, read only, ja. Og da ser dere hvordan det her ville se ut igjen, altså det enkle eksempelet vi hadde her, hvordan det ville se ut igjen sånn, ofte så vanskelig det var. Hvordan det ville se ut igjen sånn debit-kredit sammenheng da, der var det jo enda enklere enn det vi hadde i sted, så den var litt stor den her, gitt. Altså egentlig så er jo gjennomgangseksempelet litt enklere enn det vi hadde i oppgaven nå. Men da gjør du akkurat samme. Du tilbakefører hva du gjør først og sist da. Du tilbakefører disponeringen. Erstatter investeringen på 3132 med balansen til datter. Så korrigerer vi merverdi tomt her, som vi husker gevinsten på 1 million som vi korrigerer. Og så korrigerer vi intern utbytte. Og så tar vi avskrivning på goodwill, akkurat samme som vi nettopp viste dere. Også, men poenget mitt da, er at du får da en før-disponering, så får du 1.090.000 i overskudd. Og så leser du disponeringen av resultatfordelingen, og så får du resultatfordelingen som vist her. Og det går i null. Så har dere i hvert fall det som eksempel da, for å si det sånn. Det er ikke så viktig, men det blir på en måte en sånn utvidelse av det forelesningen står dit vi har kommet da. Så det er på en måte ja, en måte å få ut det her på, få ut disponeringen på. Ja. Her står det litt om, bare tatt med litt om posta for øvrig, holdt på å si.
Og så står det her, nå husk at minoritet ikke skal ha andel av goodwill-avskrivninga. Ja. Ja, jeg tror alt det her har vært gjennom, egentlig. Og det her har vært gjennom. Ja, det mangler egentlig, jeg sa det at det mangler balansetall. Mangler egentlig forelesningsnotatet. Altså, jeg tok eksempel fra Oddbjørn, altså jeg skulle også tatt med balansen per UB. Særlig i mor da. Eller i datterselskapet. Så det, men de tallene framgår jo av det notatet dere akkurat fikk av meg. Det var ark dere fikk, og det framgår også av læreboka. Men det skulle egentlig, det er egentlig et lite missing link i forelesningsnotatet ved at den balansetallet per UB skulle vært med. Ja, interne transaksjoner har vi tatt, altså eliminering av dem. Internt utbytte mellom mor og datter, eliminering av renteinntekter og internt salg av eiendeler. Det er jo det dere kommer spesielt borti, knyttet til innleveringsoppgave nummer 4 da. Her står det. Altså, her nå blir litt oppbramsing. Det blir, jeg tror dette blir klarere når vi, dere begynner mer. Vi skal gå gjennom flere eksempler på det også. Dette blir klarere når vi begynner å se mer detaljert på det her. Resultatføring av gevinsten til det selgende selskapet utsettes til eiendelen solgt eksternt, sant? Det blir sikkert skurring på linja her. Eller det blei. Ja, vi kommer jo til et sånt eksempel også, men det er jo dette med at, ok, har datter kjøpt en vare for 100, selgt den videre til, for 125 til mor, så er det en gevinst i regnskapet til datter, men det er ingen gevinst forløpig på konsernet. For det er først når den selges ut at det blir en gevinst for konsernet. Derfor må vi tilbakeføre den gevinsten. Og konsernets anskaffelseskost for eiendelen skal være ekstern kjøpspris. Anskaffelseskost for det selskapet som kjøpte varer eksternt. Hva er kjøpsprisen for den varen som, altså den varen her, kjøpt for 100, solgt videre for 125. Gevinst for konsernet er 0, enig. Hvor mye er den varen som fortsatt ligger konsernet kjøpt for av konsernet? 100, sant? 100. For konsernet, den gikk inn i konsernet for en pris på 100. Det spiller ingen rolle at den er solgt videre innenfor konsernet til 125. Og det er det som står her. Konsernets anskaffelseskost for den delen skal være ekstern kjøpspris. Den urealiserte interngevinsten trekkes ut av internkjøpers anskaffelseskostnad. Så elimineringen her vil være at varelagret, som nå er bokført i M med 125, skal ned med 25 for å komme ned til 100, som motpost til at vi tilbakefører gevinsten som datter har hatt på 25. Ja, jeg tror vi hopper over spørsmål 8 her. Det er ikke så viktig. Ja, konsernterminologien har vi også vært innom før. Vi skal nemlig se noe litt på, og det skal vi starte her fra scratch på. Vi skal ta det eksempel 1 her. Eller internt varesalg. Der står det, selskap M og D inngår i samme konsern. M eier 60% av datter. Vi skal følge en vare på dens vei inn og ut av, inn i og ut av konsernet. I vårt tilfelle innebærer det 3 sanksjoner. Vi har datter, og vi har mor. Ja, ja, kanskje litt bedre avstand mellom mor og datter. Det er mange som mener at, altså det er jo sånn at et kurs, et teoretisk kurs skal gjenspeile virkeligheten, og mange mener jo at mor-datter-forholdet er mye mer komplisert i virkeligheten enn det her da. Men jeg har 2 døtre selv, så jeg
De heldigvis voksne da, men men vi får la det ligge. Men i alle fall M kjøper varen eksternt for 25. Eksternt for 25. M videre selger varen internt til D for 30. Altså en gevinst på 5. Eller internt gevinst på 5. D videre selger varen eksternt for 35. Hvor mye har konsernet totalt tjent? 10. Sant? Ok. Så forutsetter vi at transaksjon 2 og 3, altså dette her er 1, 2 og 3. Vi forutsetter at transaksjon 2 og 3 finner sted i samme periode. Hvilke korreksjoner må foretas i forhold til summeregnskapet i denne perioden når vi skal utarbeide konsernregnskapet? 2 og 3 finner sted i samme periode. Altså både den der og den der. Hvor mye korreksjoner må vi gjøre da? Gevinst i mor er 5. Gevinst i datter er også 5. Og det samsvarer vel ganske bra med det som er gjort. Korreksjonen, resultatforskott, det er ingen korreksjoner. Gevinsten på 30 er gevinsten på 0, eller gevinsen på 10, bokført er 5 her, og 5 her er korrekt, det er samme som for konsernet på 10. Men det som skjer her, så du kan si effekten på resultatregnskapet i sum er 0. Vi trenger ikke korrigere noe, for gevinsten på 10 i konsernet er lik gevinsten som egentlig, eller gevinsten i summen av morregnskapet. Men hvis vi ser, hvordan ser dette her ut nå? Hvis vi tar mor og datter. Skal vi se. Mor og datter og sum. Da har du varesalg. Hva er varesalg hvis vi tar mor først? Mor har et varesalg på 30, en varekost på 25 og en gevinst på 5. Enig? Gevinst eller bruttofortjeneste da, på 5. Datter har 35, 30 og 5. Og summen på 10, den er OK. Summen her er 65. Summen her er 55. Hvis vi nå kun ser på det som har gått ut og inn, se bare på yttersiden her, droppe det som er innsiden, så er det to ting vi ser her. Det er varekost som går ut med, inn med 25, og bare salg som går ut med 35. Ser dere det? Hvis vi bare dropper, hvis vi bare ser på utsiden av konsernet, sniker oss rundt her, spionerer på konsernet, går rundt, oi, der gikk det inn 25, der gikk det ut 35. Det vil si at det korrekte her, korrekt blir, skal være 35 der, 25 her, fortsatt samme 10. Men det vi må gjøre da, det er å redusere den med 30 og den med 30. Salgsinntekten reduseres med 30, varekostnaden med 30. Ja, så jeg har gjort litt om andel majoritet og forskjellig sånt bak her, men det er ikke så viktig. Bare for å ha det komplett da. Jeg har vist den der nå. Forutsatt 28% skatt, og så har jeg vist årsresultat fordelt på en måte vi har gjort. Men det er ikke så viktig her. Skal vi se. Slik at når det gjelder sånne interne saker, så må vi i tillegg til å korrigere eventuelle gevinster, også korrigere salgsinntekter av varekostnader. Relativt lett å skjønne når vi ser det på denne måten her. Poenget er at du på en måte du sniker deg rundt, og så ser du bare det som går inn og ut av konsernet. Men så tar vi også
forutsetning B, eller forutsett at transaksjon 2 finner sted i periode 1, mens transaksjon 3 finner sted i periode 2. Ok, hvordan skal det se ut for konsernet da? Fortsatt så tjener jo i sum konsernet 10. Men hva bruttofortjenelsen for konsernet? I periode 1 og periode 2? 5-5, ja. Det korrekt. Hvordan ser det ut i morselskap? Altså det som bokført i morselskap for M og D? Altså i, i selskapsregnskap, mener jeg her, selvsagt. Selskapsregnskap. Den, morselskapet, periode, den her finner sted i periode 1, var det ikke sånn? Da tjener de 5. Og datter 5. Og datter i periode 2. Og da ser dere at sumregnskapet vil jo vise, summen her vil jo vise 5-5, som faktisk korrekt fordeling. Ja, vi skal ta, ble litt travelt nå, vi skal ta fortsettelse av denne neste gang. Jeg tror ikke vi, tror ikke dere er avhengig av denne, for vi skal bare se litt på oppgaven til neste gang. Vi skal, det ble litt travelt, vi skal ta avslutte denne neste gang. For her må vi korrigere litt saksinntekter, det blir litt komplisert. Det som står oppført til neste gang da, for dere, vi må bare gå gjennom dem, for å sjekke at, ikke, at vi kommer så langt som vi skal. Det er oppgave 2 og 3. Bakerst her. Ja. Det er en ganske god oppgave, for den er innmatt sånn trinnvis. Ja. Oppgave 3. Ja, den er også greie. Ja. Kan dere se på oppgave 2 og 3? Til blir torsdag med uke, da. Så avslutter vi der. Jeg skal fortsette på det eksempelet vi begynte på, men dere fikk i hvert fall ta til første del.